Hei, det var Oddlev65 her. I dag har jeg tenkt å vise dere hvordan en kan planlegge og fullføre en liten cashetur ved hjelp av Locus Map og rutereiser. Først så må jeg jo da finne cashen vi har tenkt å ta. Den er jo allerede lagret i Locus Map, så vi går inn på Locus Map. Knapp nummer 2 øverst til høyre. Inn på punkter. Katalogen må vi ha lagret cashen. Og i dag har jeg da tenkt å ta Steinrike. Som dere ser så er det en krone der, og det betyr at det får premiummedlemmer. Trykker vi på den. Trykker vi på kartknappen nederst til venstre. Der har vi den. Og i og med at vi skal ta de offentlige transportmidlene i dag, så må vi jo finne nærmeste. Og da finner vi etter to bussholdeplasser her i nærheten. Det ene er Botthåp, og det andre er Steinskogen Gravlund. Nå vet jeg at kortet som jeg har, det rekker jo dessverre ikke så langt. Men jeg vet at jeg kan ta T-bana til nærmeste punkt. For å finne den nærmeste T-banestasjon, så må vi lage en liten rute her. Da går vi inn på knapp nummer 2, øverst til høyre. Går vi på spor, plusstegn, legg til ny rute og mål. Da dukker opp en linje her nede for planlegging av turen. Da trykker vi på knapp nummer 3 for navigasjon. Her kan vi velge bil, sykkel og beina. Og vi skal jo bruke beina i dag, så da trykker vi på fot. Så trykker vi en gang på cache-symbolet, plusstegnet. Får vi en grønn prikk der som et utgangspunkt. Så går vi nedover til T-banestasjonen som er nær med. Da vet vi at vi har Haslum her. Trykker en gang på plusstegnet for å få et nytt punkt. Og da regner den ut at det er 2,6 km til cachen. Og så vet vi at vi har avløst i nærheten her. Skal vi se om det er kanskje kortere vei. Da må vi trykke en gang på minustegnet for å fjerne punktet ved Haslum. Så setter vi et nytt punkt ved avløs, plusstegnet. Den viser at det er 2,4 km til cachen, altså litt kortere. Nå er det jo sånn at de ikke er så begeistret for å gå frem og tilbake samme veien. Iblant så må de jo gjøre det, men her har jeg ikke nødt til å gjøre det. Så her vil jeg lage med en liten rundtur. Og da planlegger jeg å ta den fra Haslum opp til cachen og ned til avløs. Så da trykker vi et par ganger på minustallet så vi fjerner alle punktene våre. Så går vi til Haslum og lager et startpunkt. Går vi opp til cachen. Og lager et punkt der. Så får vi en rute opp dit. Så er det jo det her med navigasjonen at den ofte sender oss korteste veien, men vi som driver og cacher, vi vet jo at korteste veien er jo ikke alltid den beste. Og her kjenner den jo oss gjennom stier i skogen, og langs med en sti med elva. Det her kan jo være ganske fine stier og grusveier. Men i dag så velger vi å følge vei for å gjøre det lettest mulig. Så da fjerner vi punktet ved cachen. Først så finner vi ut fine veier her da. Så vet vi at når jeg går av T-banestasjonen her på Haslum, så vil jeg være på den siden av T-banen. Og at vi startet turen vår ved den veien der. Da lager vi et startpunkt der i stedet. Går vi tilbake til cachen. Går vi tilbake igjen til Haslum, så finner vi ut hvor den første gangen sendes ut på turvei. Det her er velva. Da ser vi at det går jo en fin asfaltert vei her oppover, vestlig veien. Så det vi gjør da, fjerner siste punktet, går til vestlig veien, sånn midt på omtrent, lager et nordpunkt der, så vi går opp langs den veien. Går vi tilbake til cachen for å se om vi nå har fått en bedre rute.
vil fremdeles sende oss gjennom skogen her på slutten. Og det vil vi jo ikke. Det vi da gjør er å fjerne neste punkt her, der vi begynner på veien ut i skogen. Så finner vi da, det var her vi skulle gå opp i skogen, så i stedet for å gå opp i skogen så går vi opp til denne punktet her. Så har vi vei. Så går vi tilbake til cachen. Sett et punkt. Nei, han vil fremdeles sende oss opp i skogen. Fjerner vi det punktet, tar vi Edelgransveien. Da tilbake til cachen. Yes, endelig har vi fått vei hele veien. Slipper vi å gå gjennom skog, som kan være tungt iblant. Så når vi har fått, da har vi fått rute opp til cachen, som er ganske bra. Så vi vil ha en rute ned til avløs for å avslutte runden vår. Lager vi et punkt på avløs. Sjekker vi om vi da får vei hele veien her. Nei, det gjør vi ikke. Han vil at vi skal gå gjennom skogen her også. Da går vi til første punkt hvor han sender oss i skogen. Som jo er her. Så det vi gjør da er at vi fjerner det siste punktet. Lager et punkt her i rundkjøringen igjen. Så har vi fått vei fram til dit. Går vi ned til avløs igjen. Lager et punkt igjen og sjekker. Yes, nå har vi fått vei hele veien. Da har vi laget oss en runde på 4,9 kilometer, som er sånn passe for min del. Da lagrer vi ruta vår. Lager et navn. Skriv X for letthetens skyld. Lagret. Og da har vi fått oss en fin runde fra Haslum opp til cachen og ned til avløs. Og så skal vi jo ta T-banen i dag da. Så går vi på ruter for å lage oss en reise derfra. Går vi på fin reise. Min posisjon der er nå sitt og koser meg. Og vi skal til Haslum. Haslum T-banestasjon i Bærum. Finner vi da den nærmeste tida som passer oss. Så kan vi da enten ta bussen fra Karhjemmen til Oslo bussterminal. Og så utgår vi over til T-banestasjon og T-bane til Haslum. Eller vi kan ta T-bana fra Ellingsyresåsen til Smestad. Bytte T-bane på Smestad. Og så til Haslum. Da velger jeg det i dag. Det enkleste bytte. Så har vi lagt inn en påminnelse om det. Så da er vi egentlig klar til å starte turen vår. Da anbefaler jeg at en sporer turen vår. Det gjør at den går inn på menyen. Så står det sporopptak her. Trykker på den, og når vi starter turen vår, så er det bare å trykke på start. Vi kan jo velge mellom fot, sykkel og bil. Men vi skal jo som sagt til fots i dag. Så, da er det bare å starte på dagens tur, så får vi se hvordan dette går. Ja, da har vi kommet frem til Haslum T-banestasjon, og da er vi klar til å rusle langs med den planlagte ruta. Da setter vi i gang.
vi kommer frem til kasjeområdet, klar til å begynne å leite. Og for ikke hjelpe dere alt for mye, så slår jeg nå av kartvisningen. Sånn. Nå finnes det jo tre måter å leite etter cachen på. Den ene er jo å bruke kompasset. Den her. Den anbefaler jeg egentlig bare å legge bort, for at den vil bare hoppe frem og tilbake. Den snur telefonen litt grann, så ja, så blir det noen meter forskjell her, så slå den av. Så finnes det måte nummer to som vi begynte med når vi begynte å cache, og det er å sirkle inn cachen. Da gjør vi det. Vi går en runde rundt cachen. Grunnen til at jeg vil gå rundt cachen, det er for å få et gitt område hvor cachen ligger. Da har jeg jo snevre inn område, som vil det gjøre det litt lettere å lete etter cachen. Og jeg anbefaler å lese beskrivelsen, sjekke vanskelighetsgraden, sjekke størrelsen på cachen, sjekke hint, sjekke attributter, og lese en del logger, så får du litt hjelp på veien. Men de som vil gjøre det vanskelig for seg selv, glem det nå jeg sa. Bare start letingen. Nå er vi ute på en litt skummelere del her. Der trafikken er ganske nære, men det skal gå bra. Som dere sikkert ser i sporingen, så har jeg allerede gått en runde her. Men det var jo med kartet, og det ville jeg jo ikke ha med i videoen, så vi tar en ny runde. Den her innsirklingen, som jeg kaller den, den leter kanskje veldig fin ut i skogen og sånn. Sånn, da har vi gått en hel runde rundt cachen. Det som er det fine med denne innsirklingen, som vi kaller det, er at nå vet vi at cachen bør ligge innenfor denne sirkelen her, så lenge CO's koordinater er riktige. Og det må vi jo gå ut ifra at det er. Og da er det jo bare å starte søket. Da går vi til nullpunktet. Nå har jeg gjort det sånn at mobilen min piper når jeg er 3 meter ifra nullpunktet. Den lengden kan jeg avgjøre selv hvor langt jeg vil ha, men jeg har funnet ut at 3 meter er sånn passe greit. Nå ser dere at jeg begynner å nærme meg bra her. Vi begynner å nærme oss nå, og nå står vi på nullpunktet. Nå peiper jo ikke telefonen denne gangen, og det var jo litt synd da, men det spiller jo ingen rolle i og med at det gikk min også ned i mobilen likevel. Og da er det jo bare å starte søket.
til alle som driver og leter etter casher. Nullpunktet. Det er veldig, veldig kjent at dere finner cashen på nullpunktet. Noen ganger gjør dere det, da er det jo ekstra moro. Og når dere står nå ved nullpunktet, så er det jo bare å starte søket. Da vil jeg slå av her, så vi får begynt å lete. Så får dere ønske meg lykke til. Da har jeg endelig funnet cashen, og som dere ser så ligger den noen meter fra nullpunktet, men det var ikke noen større fare egentlig. Det jeg vil anbefale når dere driver og leter etter cashen, er først og fremst bruke øyen. Se etter noe unaturlig, eller ja, kikk veldig nøye i hvert fall, det er det første. Så nummer to er å bruke hender, kjenne etter, føle, lett på ting. Ja, men ikke ødelegg noe. Ikke plukk sønder muren, ikke høgg ned et tre, ikke velte en rot, ikke... Ja, vær forsiktig. Det er ikke meningen at man skal bruke makt for å finne en cache. Jeg har ikke vært bort en cache der du må bruke makt. Så da er det jo egentlig bare å logge cachen. Da trykker vi på menyen, øverst til høyre. Logg i besøk. Så kan du logge inn online. Du kan laste opp et felt med data online, eller du kan lage den offline. Vi bruker å lage den offline. Da kan du velge mellom fonten, fonten ikke, skrive notat, må arkiveres, trenger vedlikehold og så videre. I fonten jo, det er jo morsomt. Så har vi datoen som dere ser, den er riktig. Så kan vi gå inn og skrive 10 når vi fant den. Den vil jo ikke synes på internett på geocaching.com, men den vil jo synes her da. Så kan dere jo legge et bilde som dere har tatt for eksempel. Så er det bare, vi glemte selvfølgelig å bekrefte den, det må vi jo gjøre. Sånn, da er den nå lagret lokalt på min mobil. Den er ikke lagret på nettene, for da vil det bli en grønn symbol der på at den er ute. Nå ligger den jo bare lokalt på mobilen. Så kan vi jo da, om vi ser noe mer på turen, så kan vi jo skrive inn det for eksempel. Det kan jo være moro. Da kan vi bare gå inn her, så redigerer vi. Men er vi ferdig så kan vi bare trykke på loggbesøk. Så kan vi bekrefte den, og da er den lagt ut på nettet. Det gjør ikke igjen da. Så finnes det en annen del her som du kan bruke, såkalt vedlegg. Her kan du trykke på plusstegnet, så kan du legge til bildet som du har tatt. Du kan legge inn lyd, altså om du har lyst til å lese opp en limerick, morsom limerick fra cache-turen. Eller et poetisk dikt for eksempel, så gjør han det. Så kan du legge inn en video av kjønn som går og klatre i tre, eller hva det nå måtte være. Det du gjør her blir bare lagret på mobilen og ikke på internett, så det er ingen fare, det er ingenting som andre får se. Så om det er noe spoiler-bilde her, så gjør det ingenting. Det er som sagt bare til deg selv. Derimot de bildene som du legger inn ved loggen din, der må du ikke legge inn spoiler av. Legg inn bare noe morsomt. En spoiler vil jo selvfølgelig si noe som røper hvor cachen er, eller hvordan den ser ut. Det vil vi ikke ha. Så legg aldri det i loggen som går ut på nettet. Da er vi ferdig med dagens cache egentlig, så er det jo turen hjem da. Da kan vi jo gå tilbake til kartet vårt. Så har vi jo laget her ute nå til avløsstasjon, T-banestasjon. Og er det jo sånn da at T-banen heldigvis bare skulle gå hver halvtime eller time.
så er det jo interessant å vite når den går. Nå vet jo jeg at den går hver kvarter her da, så er det ingen større fare egentlig. Men da går vi jo til avløs. T-banestasjon. Så ser vi at den går hvert kvarter. Så det er jo kjekt. Skal vi se, da går det en klokk. Det spiller ingen rolle. Da går vi tilbake til kartet. Så nå kan vi da... Det som er bra da med det her programmet er jo navigasjonsdelen. For oss nå som er avhengig da, av rekket, en T-bane, en buss eller et tog. Så trykker vi på linja vår, X, altså det er jo den planlagte ruta vi har laget. Så trykker vi på den midterste knappen der, så navigasjon. Trykker vi på navigasjon. Så vil han nå tegne opp ruta ned til T-banestasjon på avløs. Og det er jo den ruta vi har lagt inn fra før. Og den er på 2,5 kilometer, og den sier nå at vi vil bruke en time på en 2,5 kilometer, men det er jo bare for at de står i ro. Når de nå begynner å bevege meg, så skal dere få se at det begynner å regne ut tida, og hvor lang tid vil bruke ned til T-banestasjonen. Og det er jo en nyttig informasjon. Som dere ser så klimper det veldig fort her. Ikke for at det går så veldig fort akkurat, men... Jeg vet at jeg vanligvis vil bruke en halvtime, 40 minutter på å gå 2,5 kilometer. Så 45 minutter ser ut til å stemme noenlunde greit. Da vet jeg at jeg bruker 45 minutter ned til stasjonen. Så da går jeg tilbake til ruter. 45 minutter fra kvart på tre vil jo bli halv fire. Altså 15.30 i nærheten av der. Så ser vi at det går igjen 15.34. Den skal jeg da kunne klare å rekke. Så da er det bare rusle i vei nedover, så får vi bare se hvordan den går. Veldig bra skjema her nå. Da får dere bare ønske meg lykke til, så får vi se om vi rekker T-banen. Ja, da begynner vi å nærme oss T-banestasjonen her. Nå har det jo sånn at på veien opp så så jeg at den grusveien som gikk langs med elva ville være fin å gå. Så jeg ombestemte meg og følgte ikke denne planlagte ruta nedover, men tok langs elva i stedet. En mye finere tur. Og når jeg startet på den veien, så rekalkulerte jo navigasjonsprogrammet seg, så jeg fikk en annen rute å gå. Og som dere ser, så har jeg 455 meter igjen, og 5 minutter og 22 sekunder til T-banestasjonen. Så den T-banen som går 15.36, den rekker meg veldig bra. Og om vi vil, så kan vi jo begynne å springe nå, så rekker T-banen som går før. Et kvarter før, men vi er ute for å kose oss. Stress har vi lagt igjen hjemme. Så det får skje det som skjer. Da vil jeg jo bare takke for meg at dere har giddet å se på videoen. Når jeg har vist dere hvordan en kan planlegge rute, og hvordan en kan bruke den ved hjelp av beina og de offentlige transportmidlene her i Oslo og Akershus. Dette er jo bare et eksempel på hvordan en kan få løst problemet. Dette ble jo en både fin og morsom tur. Da vil jeg bare takke for meg og ønske dere lykke til når dere prøver ut Locus. Takk for meg.